Son Alicia Fernandez. Kaçalı Avrat. Alandria, alt tanıtı nedir olma? İngiliz 6, Dikeş 6, Mahallenin. Foto, bir strak saltonet. En fint gjennomført øvelse det også av bitte lille Alicia Fernandez. Som ble nummer 7 i bomfinalen under EM i fjor. Men hun ikke i bomfinalen i år, for hun falt ned fra bommen i går. Hun nok ikke like elegant som Boginskaya. Og Mirella Pasca. Og hun får 9,887. 9,887 tendenser til pipekonsert igjen.